rettferdigheten har vunnet. Jeg har ikke sett noe annen løsning enn at jeg skulle bli frikjent. Så jeg er en glad mann. Hva betyr det her for deg da? Det betyr jo veldig mye for meg. Altså, det betyr jo at jeg ikke har en dom på meg. Men selvfølgelig ser jeg litt lengre på det her, så det er ikke jeg som er viktig her. Dette er jo en sak til å bli presidens i, som er viktig for ettertida. Altså, det betyr jo det at vi kan fortsette å bry oss og gjøre det som faller oss naturlig inn. Og det er å hjelpe personer i nød. Hva er grunnen for at du hjalp de flyktningene her og folk her imot? Nei, det var jo det. Det var jo kaldt ute, og vi har jo vært daglig oppe i Vestleien for å både ta ut og hente flyktninger på sosiale aktiviteter, få dem litt ut fra den monotone hverdagen som de hadde der oppe. Og den morgenen jeg kom opp der, så var det to stykker som spurte meg om jeg kunne kjøre dem til byen. Det var nesten 30 kuldegrader ute, så selvfølgelig sa jeg ja. Det er det som i bunn og grunn har skjedd.